Hindi makaporma ang kalaban dahil hindi kayang tapatan ang bilis ng ating Pinoy. Varierer, kommer ikke høyre, kommer stram. Forsereren er mange tusen timer bak det som Bernhard her får Avila. Men der er Bernhard tett på. Slipper ikke Avila av i det hele tatt. Vil ha mer kamp her. Aksjon hos Bernhard også, som hadde ønsket at Avila skulle komme litt mer. For å bokse mot en Sopa-bokser. Og her er i garden. Selv om kryssen til Bernhard går direkte inn. Flytter Avila opp av gulvet her når han treffer. Og forserer noe voldsomt der Bernhard Torres. Og har Avila helt på kornet. Fyller opp med 3 slag i serien Bernhard. Og er så klar! Og han treffer. Treffer godt her Bernhard igjen. Han gikk nok komme tilbake med her nå! Tristan Avila, semilavslutning! Satser så tungt og stort her nå, Bernhard. Det er bedre om han fikk Avila til å løpe litt mer, Bernhard. Og her flytter han løpet! Ingen har sagt på om ikke høyt stoppet kampen da. Ifra Bernhard Torres, og vi er... Sa paninimula bilang isang lehitimong manlalaro ng ating kababayan ay hindi sa Pilipinas ang kanya naging unang laban kundi sa bansang Norway napadpad ang Pinoy na si Bernhard Lamakina Torres. Tubong Tagbilaran City Bull ito at ngayong kasalukuyan ang naninirahan sa Norway. Kasalukuyan din itong nangangampanya sa Featherweight Division. Matapos mabigo sa kanyang naging laban sa bato-batong pangangatawan na si Prenzy Fortunato Saya via unanimous decision noong 9 ng Setyembre taong 2022 ay sadyang sinubok muli ang ating pambato nang ito ay itapat sa manok ng mga Marakay Venezuela na si Christian Avila. Kasalukuyang may impresibong kartada ito na 18 na panalo, 7 talo at 14 naman ay kanyang tinapos sa pamamagitan ng knockout. Wala sa bokabularyo ng mga Venezuela na pagbigyan ng dayuhan nating kababayan sapagkat nasa balwarte siya ng kanyang kalaban. Malaki ang kumpiyansa ng mga ito sa kanilang panabong na boksingero dahil sa naging huling laban nito ay kanya lang naman tinapos sa pamamagitan via knockout. Kaya naman ganun na lamang maliitin sa laban ng Pinoy na si Torres. Ngunit sa hindi nila pagbigyan importansya sa laban ng Pinoy ay ito pala ang malaki nilang pagkakamali dahil masasaksihan nila kung paano maglaro ang walang kapaguran at hindi marunong tumigil sa pagsuntok ang binansagang Lamakina. Under lettvekt kommer inn med 16 seire og 1 lapp, som er et fyrverkeri av en bokser. Dette blir spennende. Sa unang round, agresibo sa pagbitaw ng malalakas na atake itong si Torres, habang nag-aantay ng tiyempo itong si Avila sapagkat hirap niyang mapasok ang depensa ni Torres. Dahil sa tuwing gagawin niya itong sabayan ay pinapaunan lamang siya nito ng mabibilis na kombinasyon. 26 år gammel. Står igjen der Bernhard. Beveger seg ikke det halve sitt. Tar fighten med hurtig Bernhard. Har bestemt. Ja, tung høyre som Avila også drar rundt. Avila som hele seire på knockout av sin 18 seire. Traffer Bernhard med per. Og på proffseven så står det omtrent lik. Over. Treffer han med god vel. Jeg håper ikke jeg lovte så mye i stad, men jeg er godt. Muligheten i Spania i fjor og boksa med en mindre titel av Bernhard. Det var det som ble vist på VGTV. Vant den. Står igjen. Flott oppbygging. May paghamon pa ang ating kababayan na si Torres na animoy gusto nitong sabihin sa kanyang katunggali na handa itong makipagbasagan ng muka. Til men der er Bernhard tett på. Slipper ikke Avila av i det hele tatt. Vil ha mer kamp her. Slipper ikke for langt inn. Perfekt avstand, også løper gutten.
Kahit anong anggulo pa nga ang gawin ng kalaban para ilagan ang suntok ng Pinoy, ay sadyang nahuhuli pa rin ito. Da skulle ha hvilken vei han skal gå. Mål mot venstre, så kommer Hykken, og det gjør han. Han gikk på med venstre Hykken. Varierer han, kommer ikke høyre. Høyt tempo, god teknikere. På toppen av hele, han skal ha de hukka sine inn. Kun ett tall. Det er bare å se og nyte. Det gleder meg. Dette her er meget god. Nydelig uppercut. Ser du fotanværet til Bernhard, hvordan han følger opp? Har vi det hele tatt, Avila har mer enn nok med å gardere seg. Så ser han ligger og trykker for å dra høyre sin bakover der. Han kommer ikke til. Ja, dette er meget. Eirik Bertram Larsen. Det å kunne ligge på, underholde, skape bedre matcher for å selv komme. Det er ikke noe tvil om. Proffboksing også, handler om underholdning. Meget god og anerkjent bokser. Kommer med to uppercutter som ikke Avila skjønner noe av. Totalt kledde her nå av Bernhard. Det virker som det er mer sånn i affeksjon i motsatt hjørne for Bernhard. Om jeg hadde veid 54 kilo. Todo corner na ang Pinoy natin dahil panay iwas na itong kalaban dito sa ika-4 na rounds. Mas painit pa ng painit ang bakbakan na nangyayari. Kaya naman panoorin natin mga bossing. Det er så mange tusen timer bak det som Bernhard her presterer. En ordentlig luring. Så vi er ikke her å fortsette. Holder etter programmet, bokser på. Det kommer uppercutten fra Villard. Kommer en uppercut oppe. Forsereren kjenner klart et trykk. Her også er det nydelig kontring igjen. Og kort skritt tilbake. Puff, puff. Her er det vits. Han følger med. Her får jo Avila en leksjon i hva det er å bokse mot en såpa-bokser. Og her er han tungt ute av Avila. En enorm variasjon i både enkeltstøt og ikke minst serier fra Bernhard Torres. Det viser seg 7. proffstevne som går i Chateau Arena. Fortsetter mot Christian Avila. Gjøre. Ny stor runde fra Bernhard. Og fortsetter samme trykket. Og stopper karrieren for Bernhard om han klarer å fullføre helt ut der. Nag-istilong Mayweather Jr. pa ang loko. Akala siguro neto na kapag ganitong depensa ay hindi makakatama ang ating Pinoy. Ja, på vikende grunn er nå Christian Avila. Egentlig ikke lyst til å bokse så mye lenger, ser det som. Det er bra her at Bernhard holder. Nå har Christian Avila oppe til hjørnet. Hele tiden nå så har Christian Avila på midt i sin prime-alder og enda noen år igjen. Det er også litt roligere tempo fra Bernhard, men det er de har bokset 8 runder, 10 runder, som også har bokset kreftene sine. Hele tiden så holder han trykket, selv om det er en del enkeltstøtt som kommer, og de treffer jo. Nå er han inne. Ja, har så lyst til å avslutte, nå tror jeg. Bernhard er, han har så lyst, han har så lyst. Selvfølgelig. Tross at ikke så langt ifra Gran, ikke minst. RB Fysio og Hadland Elektro som har støttet Bernhard. Han står så kort unna. God i garden.
Selv om kryssen til Bernhard går direkte inn, så kommer det flere slag. Treffer ifra Bernhard Torres. Nesten flytter Avila opp av gulvet her når han treffer, og forserer hvor voldsomt det er Bernhard Torres. Og har Avila helt på kornet. Etter runden. Og da kan jeg mase. Og han gjør det så eminent og kontrollerer som han gjør det her. Totalt utbokser nykkehjørnet. Han har mer enn nok med å forsvare seg her nå. Han har ikke noe. Ut på sitt. Ja, nydelig runde av Bernhard. Slagfeltet for Bernhard. Gjennom de to siste rundene. Det er ikke liksom når han ikke har en motstander som helt tatt byr på noen ting i det hele tatt. På gang. Der kom en høyre huk. Hva har vi hatt i første rundene? Skulle egentlig bare mangle, men vi har gjerne sett litt mer sluttspurt av Bernhard. Det her byr i hvert fall Christian Avila mer på seg. Om kryssen igjen, og så er det variasjoner. Opp i gutten. Nei, kryss, og Bernhard venter på. Vil så mye. Men nå er det en runde i land, og siden har det vært tospann de siste 10 årene. Fantastisk! Agad na rin bumibelta itong kalaban sa pagsapit na ika-8 round. Ngunit sa pagkakataon na ito ay dito na pala tatapusin ng Pinoy ang lunod na lunod sa suntok na si Christian Avila. Fyller opp med 3 slag i serien Bernhard, og han er så klar! Og han treffer godt med venstre over! Og har nå Avila tungt ute! Kung mapapansin ninyo mga bossing, ay akala mong nakapass forward itong laban dahil sa walang tigil at bilis na suntok ng ating pambato. Kaya naman inawat na ang gutom sa panalo na si Bernard Lamakina Torres. Ser vi hvordan kampleder også Mikke Juling som Christian Avila har tatt her i Chateau Neuf. Her Bernhard igjen. Han ikke noe å komme tilbake med her nå. Christian Avila, ser vi avslutning. Satser så tungt og stort her nå, Bernhard Torres. Det hadde vært bedre om han fikk Avila til å løpe litt mer, Bernhard. Og her flytter han løpeguttene. Og her ligger kampleder Mikke Høg. Godt å se på. Ingen har sagt på om Mikke Høg stopper kampen her nå. Ja da, der stopper han kampen. Fantastisk avslutning av Bernhard Angelo Torres, som gjør sin livskamp her i Chateau Neuf Arena. Ibang klase talaga ang husay nitong si Bernard Torres. Bagay na bagay ang bansag sa kanya na Lamakina. Dahil kung nasubaybayan nyo ang kanyang karera simula una at hanggang ngayon, ay mas lalo pa tayong pinapabilib nito. Ito nga ang maganda sa isang boksingero, yung kayang sumagad hanggang sa huling laban at buo pa rin ang lakas at kaya pang magpatulog ng kalaban.